Huff. Jeg har låget i sengen og hørt på denne elendigheten i en time nå. Men nå er det bare å stå opp. Jeg hadde planer i dag, og så regner det. Hvordan skal denne dagen ende da? Må jeg i alle fall klare å komme opp en tur til alle dager i dag. Da skal åpne en ny utstilling i morgen, og den skal henges opp i ettermiddag. Så da har jeg lyst til å lage en liten video om forberedelsen til den utstillingen. Det er 650 meter det, i dette været. Ja. God morgen forresten, jeg skal ikke starte veldig negativt her. Men det er altså en regnfull og regntunge dag denne her 2. april 2014. Rett og slett ganske deprimerende. Jeg blir mer deprimert av den slags. Det skal ikke være sånt. Det skal ikke være sånt, nei. Men i går så fikk jeg noen veldig hyggelige opplevelser. Jeg kikket litt på YouTube, og så kikket jeg på statistikken. Se her! Ja, vi har jo lastet opp ganske mange videoer til YouTube. Og rekorden, det er en gammel opplasting fra den tiden som YouTube hadde dårlig kvalitet som har. Det er en ingenting-video som har nesten 100 000 visninger. Denne ingenting-videoen med bedre kvalitet, den har 6423 visninger. Og i januar, da hadde Aftenbladet en artikkel om ETV. Og så skal vi se litt på hva det hadde å si for oss. Det hadde faktisk veldig, veldig positiv utvikling. Se på den visningsstatistikken. Se her i januar, så gjør den et alvorlig hopp. Skal vi gå inn på daglig, skal vi se. Det er litt vanskelig å navigere når vi skal filme samtidig, men der har vi altså daglig. Skal du se. Det hoppet der, det har vi å takke Aftenbladet for. Altså, se hvor mange visninger han fikk på en dag. Det er ikke dårlig. Nei, takk Aftenbladet. Dette var bra greier, altså. Jeg likte for øvrig veldig godt artiklen dere skrev også. Ja, hvem hadde trodd at jeg skulle takke Aftenbladet på den måten? Men jeg synes artiklen ditt var veldig bra. Han var det. Jeg har problemer. Jeg har store problemer. VHS-spilleren min har gått sunt. SVHS-spilleren min har gått sunt. Beta-cam-spilleren min har gått sunt. U-matic-spilleren min har gått sunt. Jeg har ingenting å spille av de gamle videokassettene med. Hva skal jeg gjøre? Jeg har en del filer som ikke er lastet opp til nettet enda. Men når de er lastet opp, så stopper alt opp her, altså. Hele historien stopper opp. Snakker om historie. I år er det 100 år siden Teknisk Museum startet. De har en utstilling, setter ting. De stiller ut 100 ting som de mener tar med demokrati å gjøre. De presenterte det på radioen i sånn 7:30 i morges, et innslag i nyhetene der. Og hun sa at de hadde valgt ut ting som hadde med demokrati å gjøre. Og de hadde valgt ut blant annet en TV-sender og en mikrofon. Og det synes jeg er helt feil. Altså, husk på at i Norge hadde vi Arbeiderpartiet. Vi hadde ingen ytringsfrihet gjennom radio og TV i Norge. Ikke før i 1992. For det at gjennom de piratsendingene vi holdt på med i 1980 og 1981, de er da tilgjengelige på YouTube i radioarkivet. Gjennom de radiosendingene, piratsendingene, så fikk vi faktisk presse politikerne til å oppheve NRK-monopolet. Men før det, så har faktisk radio og TV ikke hatt noen ting med demokrati i Norge å gjøre. Det har vært Arbeiderpartiet sin kanal, det. Bare Arbeiderpartiet. De krangler om et minnemerke på Utøya, og jeg synes det minnesmerket de krangler om høres helt forferdelig ut. Jeg forstår godt den familien som ikke vil ha det. Få det vekk. Det passer ikke. Sett opp et minne. Ja,
iPhone min vil vel heller ikke ha dette her såret i landskapet i forbindelse med Utøya. Tragisk hendelse, det er ikke vits å gjøre det enda mer tragisk for naboene, så jeg synes det er en dårlig idé. En annen dårlig idé er å plassere de dyreste orglene i hele verden i kjerker. Det er et orgel til 53 millioner nå som står i Nidarosdomen. Kunne ikke det heller vært plassert i et konsertlokale sånn at alle kan få nyte det? Jeg klagte litt over fotball i går. Jeg synes jo det er voldsomt tragisk at folk blir drept på grunn av fotball. Men en annen ting som også er ganske tragisk, det er alle disse fotballenkene. Du ser de på spanske barer. De sitter med ryggen til TV-skjermen og virkelig plages når man sitter og ser på fotball. Fotballenker er egentlig god nok grunn til å legge ned hele fotballen. Så har du da fotballvolden i tillegg. Altså, ting som er så voldelige som fotball, at det får lov å eksistere, jeg fatter det ikke. Jeg fatter det ikke. Og at Gud fremdeles er i speiderloven, det er også en tragedie. Få rett og slett overtroen ut ifra speiderloven. Og ja, nå snakker jeg om overtro. Hareide har jo da hatt permisjon, pappa-permisjon en stund. I går så var det over, og så var han på radio igjen, og det er jo bare irriterende å høre på med det der denne greiene. Ikke engang biskopen vil ha det der denne nye kristendomsfaget hans. Så, nei, de må skjerpe seg hele Kristelig Folkeparti, men det kan de vel ikke. De eier ikke moral Kristelig Folkeparti. Nei, nå er det på tide å se om vi kan få til noe kjekt i dag. Uten VHS-spiller til å spille de gamle opptagene mine, uten sol, så vet jeg ikke helt hva det skal være. Men jeg skal prøve for å smile. Jeg kan ikke ta så det kan la oss deprimere være. Men jeg må bekjempe den, jeg må smile og ha en god dag.